morning, YouTube. Today, I feel really wheely. I'm gonna meet some guys at a place called Eidsvollsvark. And then we're heading for the west of Norway. 4 days, 3 nights. I got a tent with me. And all I need is on the back of my motorcycle. Woohoo! Rock on! Okay, we have planned the route and we are going to Notodden to have something to eat and plan the rest of the day. We're on the road again! Woohoo! We'll be right back.
tunnel, ends up outside of it. Something to eat. My blood sugar is low. This is the best bakery in town. Let's check it out. Thank you.
godt. Ja, det blir veldig godt. Gleder vi oss. Ja, nå gleder vi oss. Yeah, that was nice. Now we need to find a place to buy some beer and food for tonight. Here we are. Du har alt du trenger, du, ikke sant? It's getting kind of cold. Okay, we are ready to drive to Rjukan. Here we go. Herrlich!
Må se litt. Du snakket jo om Rævland. Ja. Det jo over. Hvis vi kjører videre over, så kommer vi til Rævland. Ja, ikke sant? Der vi kommer til å kjøre rett frem nå, da. Ja, ja. Men jeg ikke så kjent bort her, da. Må... Jo, jo, men jeg tror ikke jeg har vært på Rjukan en gang, altså. Må du stoppe og se på speilet, da? You gotta check out this boat. Sporveksleren. På enden på brygga der. Ja. Og så går det da to, kunne vi kjøre to togsett opp her sånn. Ja. Kult! Stilig. You're allowed to come down. Du guide her I morgen, mellom halv to og halv tre. Så vi jo snart 100 år. Ja. Om 6 år, så det 100. 6 år, så det 100 år, ja. Det litt kult for svigerfaren min, han var båtbygger. Oi! På Hitra. Han drev dolmen slip. Før han begynte med det, så drev han med fraktbåter, og så gikk han igjen, og så begynte han med båter. Jeg hadde en annen ferie her, som heter Rjukanfoss. Ja. Den, de her to, de gikk jo sånn hele tiden. Og den bakka ut, kjørte for den her, må jo bakke for alt sammen, der jo fra ene enden. Ja. Bakka han ut, og fra til Vestfaren kom midtfjords, der vind. Kom skikkelig vind ned. Skjøven over, så de måtte snu, bare følge vinden opp, hopp igjen hit her og snu og kjøre ned igjen. Da har du bra vind. Ja. Hvor langt ned måtte kjøre for å tømme? Det Tinnoset. Men det ikke så pen som alle de damene vi ser som influensere, da. Nei, men det synes jeg ordentlig. Det jo... Du må lure på hvis du tar av dem, om de går ut og går ut stykker. Det akkurat det. Ja. Jeg har en modell. Kan den? Direktøren her er oksehud i stedene. Originalt. This was the director's room. Der det som du nå, det var som... Nei, når man spiste middag, så var vi inn dit og kognak og en tigar. This was fantastic. So fun to see this old boat. Tomorrow it's a special guided tour because of some celebration in the area. And we didn't know about that, so this was just lucky. Ammonia. Kjempeartig. Veldig hyggelig. Erling Saffer? Saffer, ja. Ja? Ja. Faren min var et trenering med han som het Petter Wessel, hvis du hørte om han. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Kjell Mille. Ja. Bra, takk skal du ha. Vi må det. Hyggelig. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ha det. Yeah. It's time to move on. Episode. Rock on!